Velkommen til jer alle. Velkommen på scenen til Lydias Viramos kor. Hun er jo dirigent fra både Horne Gospelkor, Kvavlund Gospelkor, Vildbjerg Gospelkor, Haderup Karup Gospelkor, Klist Møller Gospelkor og Lamy Gospelkor og Lydias Koncertkor. Alle de kor, de står her på scenen i aften. Hold op! Vi er så utrolig fantastisk begejstrede for at præsentere alle de kor. For første gang i historien, mine damer og herrer. In the first time in the history. Alle is cry on the stage. Vi får der englene imellem os. De skal også forstå, hvad jeg sagde. Vi byder velkommen til Lydia og Rasmus. Og så ham, hvad hedder ham fra Simon fra Esbjerg. Yeah.
say amen. I say amen. Amen. I say amen. Augustus, om
at hele verden skulle innskrives i manntall. Denne første innskrivningen holdt, mens Quirinius var landsholder i Syria, og alle dro av sted for å la seg innskrive, hver til sin by. Josef dro da fra byen Nazaret i Galilea, opp til Judea, til Davids by Betlehem, siden han var Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, sin trolovede, som ventet børn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde. Og hun fødte sin sønn, den første fødte, svøpte ham og la ham i en krybbe, for det var ikke plass til dem i herberget. Vi skal gjøre en sang nå, sammen med Lydia. Vi skal nemlig gjøre Oh Happy Day. Happy day. Oh, happy day.
great thing.